Velkommen tilbake. Det er 8. desember, og vi skal lese kapittel 8 av Snesøstre. God morgen, sa jeg og skyndte meg inn i gangen hos Hedvig. Klokka var bare 9, men jeg klarte ikke å vente lenger. For helt siden jeg kjøpte gaven i går ettermiddag, hadde jeg bare ville møte henne igjen. Hedvig så overrasket på meg. Du er tidlig ute, sa hun, og du er helt rød i ansiktet. Har du løpt? Neida, sa jeg. Eller kanskje litt. Jeg klarte ikke å la være å smile. Jeg var så spent at det liksom boblet i meg. Jeg skyndte meg av med jakken og skoene, mens Hedvig så nysgjerrig på meg. Det var stille i huset. Så åpnet jeg sekken min og fant frem presangen. Den hadde blått papir med rosa blomster. Jeg hadde måttet be damen i butikken finne frem det vanlige gavepapiret, for jeg ville ikke ha nisser på gaven. Den hadde jo tross alt ikke noe med jula å gjøre. Til meg, sa Hedvig. Hun så overrasket ut at jeg måtte le. Ja, til deg. Men det er jo ikke jul enda, sa Hedvig. Ja, men det er heller ikke en julegave, sa jeg. Ta den da. Jeg måtte nesten stikke den til henne for at hun skulle løfte hendene opp og ta imot. Hun ble stående sånn og bare se på pakken, snudde på den, ristet litt, klemte forsiktig. Den er ikke så stor, sa hun. Nei, sa jeg. Men myk, sa hun. Noen sier at myke pakker er kjedelig, men det er jeg ikke enig i. Ingen pakker er kjedelig. Det er jo det som er så bra med pakker, at bare fordi noe er pakket inn, så blir det spennende. Først når pakken er åpnet, ser man om den er kjedelig eller ikke, og da er det ikke lenger en pakke. Derfor er det helt feil å si at myke pakker er kjedelig, synes jeg. Ja, sa jeg, du har kanskje rett i det. Veldig fint papir også, sa hun. Sa jeg, og nå kan du vel åpne? Ja da. Men hun ble bare stående og se på gaven. Så kikket hun plutselig på meg. Jeg er så spent, sa hun. Ja, men det er jo bare å pakke opp. Men når jeg gjør det, så kommer jeg til å finne ut hva det er. Ja, men det er liksom meningen da. Men da er jeg ikke spent lenger. Nei, og skjønner du ikke, det er så fint å være spent. Det er som om hjertet står på skøyter og snurrer rundt og rundt i piruetter til jeg blir helt svimmel, vidunderlig svimmel. Skjønner du ikke hva jeg mener? Jo, på en måte. Hjertet på skøyter og piruetter og vidunderlig. Hedvig hadde sannelig en helt egen måte å si ting på. Jeg kjente ingen som lignet på henne. Jeg kjente ingen som var i nærheten en gang. Men nå må du faktisk åpne gaven, sa jeg og smilte. Ja, du har rett, sa Hedvig. Det er faktisk grenser for hvor mange ganger hjertet kan ta piruett. Vi tok med oss gaven inn i den røde stua. Hun la den på bordet, og vi satt oss begge i sofaen. Så begynte hun. Først løsnet hun knuten på bandet. Jeg vet ikke hvordan du pleier å gjøre det, men når jeg åpner gaver, river jeg vanligvis bare av bandet, krøller det sammen og kaster det, eller klipper det av med en saks hvis det sitter stramt, før jeg uansett kaster det. Men Hedvig, hun stakk neglene inn i knuten og løsnet den forsiktig. Så knyttet hun den helt opp, før hun surret bandet sammen i en pen liten bunt. Deretter gikk hun løs på papiret. Langsomt pirket hun løs hver eneste teipbit. Da alt var løsnet, satt hun bare og så på gaven i papiret en stund, så trakk hun pusten og brettet papiret til side. Jeg tror ikke hun skjønte hva det var med det samme, for hun rynket øyenbrynene og la hodet på skakke. Så tok hun tak i det røde stoffet og holdt det opp foran seg. En badedrakt! De hadde blå og svart også, men jeg har jo sett at du liker rødt, så jeg tok den. Julian, sa Hedvig, og nå smilte hun over hele fjeset. Tusen takk! Hun bøyde seg frem og ga meg en kjempediger klem. Jeg klemte tilbake, og kjente at hjertet mitt også tok en piruett, for så glad kunne jeg ikke huske at noen hadde blitt for en gave fra meg før. Det var sannelig verdt å bruke nesten alle sparepengene på. Da vi hadde klemt ferdig, ble hun bare sittende og se på badedrakten. Er du klar da, sa jeg. Klar for hva? Spurte Hedvig. Til å lære å svømme vel. Hæ? Jeg tenkte jeg kunne lære deg å svømme. Det var jo derfor jeg kjøpte badedrakten. Nå i dag? Ja, hvorfor ikke? Svømmehallen er åpen. Hun lo. Ja, hvorfor ikke? Jeg gikk ut i hagen mens hun pakket. Selv hadde jeg tatt med håndkle, badebukse og shampoo i sekken min, og jeg var klar. Det var bare 2 dager siden jeg svømte sist, etter skolen på fredag, men det føltes mye lenger siden, som om det hadde gått minst en uke. Så rart. Kanskje det var fordi jeg hadde truffet Hedvig, bare 2 dager, og likevel så kjentes det som vi var gamle venner.
Jeg gikk bort til snesøstra vår, tok av meg vottene og la handa på henne. Det var blitt kaldere i lufta siden i går, og hun var hard som is. Hvis kulda holdt seg, ville hun være like fin veldig lenge. Jeg børste av henne litt lett snø som hadde falt i løpet av natta. I det samme hørte jeg en lyd fra porten inn til hagen. Den knirka høyt og gikk opp. Noen kom inn. Jeg kikket frem bak snesøstra og kjente han igjen med det samme. Det var han, den gamle skumle mannen. Han tok noen steg inn i hagen. Skrittene var lydløse over den lette, kalde nysneen, og i dag gikk han liksom nølende, som om han ikke klarte å bestemme seg for om han skulle fortsette eller å snu. Så stakk han den ene handa i lomma og gravde rundt der nede. Det klirret i noe. Han tok et stort nøkkelknippe opp av lomma, plukket ut en bestemt nøkkel, en riktig stor, russen og gammel en, og holdt den foran seg. Mannen fortsatte videre et par skritt med nøkkelen i handa, men så stoppet han igjen, løftet hodet og begynte å kikke seg rundt. Jeg støpte ned bak snesøstra. Der ble jeg sittende musestille. Han kunne helt sikkert ikke se meg bak her, men plutselig oppdaget jeg pusten min. Den ble til store, hvite skyer over meg i lufta. Tenk om han kunne se den. Jeg slo en hand foran munnen, og så holdt jeg rett og slett pusten. Når man svømmer mye, blir man god til å holde pusten, for det gjør man jo så ofte, hver gang man er under vann. Jeg visste at jeg klarte 60 sekunder, så nå begynte jeg å telle. 1, 2, 3, 4, 5. Hvis jeg bare satt her helt stille og ikke pustet, ville han nok gå sin vei igjen. Med mindre han gikk inn i huset, ja. Men inn i huset, hvorfor skulle han der? Og hvorfor hadde han egentlig en nøkkel? 6, 7, 8, 9, 10. Og hva skjedde hvis Hedvig kom ut samtidig som han gikk inn? Jeg burde kanskje advare henne. Det er en mann her, burde jeg si. En mann du ikke kjenner. Og han har tydeligvis av en eller annen merkelig grunn nøkkel til huset ditt. 11, 12, 13, 14, 15. Hvor ble hun av egentlig? Og hva skjedde med den mannen? Det var så ekkelt at jeg ikke kunne høre skrittene hans. For da kunne han jo gå hvor som helst uten at jeg visste det. Han kunne stå rett bak snesøstra nå og se ned på meg. Eller han kanskje kunne ha gått sin vei. Men hvor var Hedvig? Det var det 8. kapitlet. Velkommen tilbake i morgen, så får du kapittel 9.